Niklas Baarli og Benjamin Silseth, de er samboere og har vært sammen i 9 år. Begge to har tatt en personlighetstest for seg selv. Nå skal de ta den på vegne av den andre for å finne ut hvor godt de faktisk kjenner hverandre. Niklas, ja. Ditt forhold til personlighetstester? Tatt en før. Psykologen som så på den sa, den må du aldri vise noen. Så det kan jo bare gå oppover, på en måte. Benjamin? Mitt eneste forhold til det er jo at jeg fikk tilbud av samme psykolog om potensiell støtte, da. Han skjønte hva jeg levde med. Det er brutalt. Nå skal vi se hvordan det går her, da. Vi setter i gang! Skal jeg bare begynne? Ja. Du finner det vanskelig å introdusere deg for andre mennesker. Det er helt uenig. Han elsker nye mennesker! Så helt ja. Irriterer glad i nye mennesker. Er det et sånt der problem? Ja, veldig. Det gjør jo Niklas. Han synes det er vanskelig. Han er ikke så god på å ta inch til å hilse på folk når vi møter dem på gata, og hvis det er venner av meg, og så videre. Men det aller største problemet for Niklas er jo at når han hilser på mine venner og sånt, så har han gjerne møtt dem før. Hvorfor tror du han glemmer det? Er det fordi han hilser på for mange, fordi han ikke bryr seg, eller fordi han drikker for mye? Nei, jeg tror det er en kombinasjon av de to siste. Yeah. Jeg tror det er bare folk som er jævlig kjedelige. Jeg tror kanskje det er det, faktisk. Folk flest er kjedelige. Husker du denne perioden da Niklas jobbet i Morgenradio 1? Ja. Så hang jo han innom med Lars Berrum. Ja. Da husker jeg at jeg hørte på den podcasten, og da så jeg jo han da klokka 3 på natta visste at han hadde sending om 3 timer. Ravne full på Colonel Mustard. Men det er jo ikke det verste gang, fordi det Niklas pleide å gjøre rett etter sending, de var ferdige på sending klokken 10, han og Lars Berrum. Og det de gjorde da var at de gikk ned på Egon på Jernbanetorget, hvor de serverer 0,75 øl, eller hva det nå er, klokken 11. Men Egon på Jernbanetorget er det eneste stedet som serverer øl klokka 10 på morgenen, så jeg hadde ikke noe annet sted å gå. Og så kommer Niklas hjem klokken 4 når jeg kommer hjem fra jobb, full. Du blir ofte så fordypet i tanker at du ignorerer eller glemmer omgivelsene dine. Nei, jeg blir ikke det. Det der er så tullete spørsmål, for det er som i NRK så får man sånn arbeidsgiverundersøkelse en gang i året, og det er sånn, du går så dypt inn i arbeidet ditt at du glemmer at du er på jobb. Det er ingen som gjør det. Jeg bare er så opptatt av jobben min, og jeg glemmer hvor jeg er. Piss! Du gjør sjelden noe bare av ren nysgjerrighet. Ja, det er jeg helt enig i. Ja. Han vil gjøre ting bare fordi han føler han må eller vil? Ja. Nei, det synes jeg er teit å melde. Det er jeg uenig i. Han er veldig plikt av flink piker, da. Ja. Ja. Hva er det motsatt av piker? Gutt, flink gutt. Og det heter ikke sånn flott flink pjokk? Ja, flink pjokk. Ja. Flink pjokk. Æsj! Du sier på den måten der, ja. Den er han bare ekkel. Hjemme og arbeidsmiljøet ditt er ganske ryddig. Enig. Det er jo rydde nazi, altså. Helt forferdelig. Ja. Så jeg klarer ikke å slappe. Det har jo vært noe sånn piss. Hør på denne setningen. Vet du hva, jeg klarer ikke å slappe meg før det er ryddig her. Og sånn er mora mi også. Ja, men hva er det for noe? Piss! Jeg ikke klarer å slappe meg før det er ryddig! Ja, jeg mener det mest stressende er jo å rydde. Nei, det mest stressende det er jo å bo med en fyr som Niklas som bare kaster sokken og undertøyet sitt overalt. Hver natt så tar Niklas av seg bokseren i senga, ja. Og så glir den bokseren på en eller annen måte litt sånn oppover. Så stort sett så våkner jeg med Niklas sin brukte bokser i fjeset. Sover naken. Det er mye som skal løftes. Og det har skjedd hver natt, uten unntak, hvor Niklas sover hjemme. De gangene han ikke sover hjemme, så tenker jeg, åh, er det sånn en morgen lukter? Folk kan sjelden opprøre deg. Det er veldig lett å opprøre Niklas. Det er jeg ikke. Jeg er jo rolig som skjæra på tunet. Det er bare å sutre litt om klesvask, for eksempel. Han blir så sinnet. Men er det bare du som tar å opprøre ham så mye, eller er det liksom flere? Ja. Nei, det er flere også, men jeg tror at vi har jo vært sammen i 9 år. Niklas har blitt veldig, veldig trygg på meg. Jeg har blitt veldig, veldig trygg på han. Så vi er ikke så redde for å bli sint på hverandre. Vi er så trygge på hverandre, vi da. Og jeg vet at Niklas sikkert hater det, at vi må, eller jeg må ventilere, og han må ventilere litt, men det jeg synes er digg, ass. Det er ikke ventilering! Det er krangling! Du sitter her, du er surmaka. Trine, er det der? Det er ikke ventilere! Reiseplanene dine er vanligvis godt gjennomtenkte, og det er de. Irriterende godt gjennomtenkte, fordi han skal vite hvilken buss, hvor bussen kjører, om han kan komme seg hjem igjen med flere forskjellige, for eksempel. Håpløst. Jeg synes det er kjempedeilig. En gang så skulle vi på ferie til Thailand. Ja. Da endte vi opp med å ankomme hotellet. Jeg tenkte at alt var smooth og booket og klart. Det var det ikke. De bare, no, you check in 2 days. Jeg bare, hva? 2 dager, bo på 2 dager! En dag her og en dag der blir 2 dager og sånt. En interessant bok eller et videospill er ofte bedre enn en sosial hendelse. Åh,
Altså, Niklas er jo som å bo med en 14 år gammel gutt. Det står en toalettrull på nattbordet hans. Det er boksere og sokker rundt senga. Og når jeg har lyst til å ha med han ut på fest eller middag med venner og sånne ting, så er Niklas sånn, men jeg skal spille CS med gutten da. Og så er det sånn, ja, ok, det er jo veldig hyggelig det, men problemet er at disse guttene er stort sett 15 år. Litt creepy. Flink pjokk, flink i pjokken. Så det er jo noe årsskiften. Kulturprofil chattet med unge gutter på nett. Nei, ingenting som er gærent med en god intellektual samtale med en gutt på 13, pleier jeg å si. Du er vanligvis svært motivert og energisk. Det er jeg uenig. Ja, han er litt sånn rolig. Nepp på fyren, liksom. Og så er han ikke så motivert for ting. Jeg føler at det meste er et ork, liksom. Han er en sånn flink pike, men ikke motivert. Pjokk. Pjokk, flink pjokk. Ja. Nei, hva faen da, Niklas? Det der går ikke an å si. Men av plikt, eller vet ikke med at han synes dette blir gøy. Ja. Han føler han må. Ja. Kanskje du bare velger feil aktiviteter å gjøre da, og bare velger dine egne ting. Han har vært perfekt i Nordkorea på en måte. Dette oppgaven gjør jeg på. Ja, det begynner jo å gå litt dårlig med han diktatoren der nå. Ja. Kunne jo vært en idé. Den er vi. Ja. Litt av til Nordkorea. Grav! Grav! Er dere overrasket at jeg ikke driter allerede, eller? Hæ? Jeg er jo fremstyrt som den alkesten. Jeg vil komme med én disclaimer her. Jeg er ikke alkoholiker. Ja, det er godt med øl. Og fin. Gjerne ofte. Men jeg er ikke overstadig. Og jeg kan fint klare meg flere uker uten å drikke. Det var det eneste jeg ordentlig reagerte på utover det. Så synes jeg ikke du var så gæren. Jeg synes ikke det. Jeg synes ikke det. Nei. Altså, jeg kjente meg jo egentlig veldig mye igjen i det Niklas sa om meg. Så jeg er egentlig... Det eneste jeg synes var litt shit, er at Niklas mener at jeg ikke er en drømmer. Den tok jeg litt til meg. Jeg er jo en drømmer. Men Niklas mener, men Niklas mener at ingen er drømmere. Nei, men det er det man trenger jo ikke. Ikke sant? Alt mot det indre livet. Det er bare noe folk later som de har for å være så interessante. Du er ikke interessant! Du er vanlig! Sånn som alle andre! Ja. Men drikker litt mindre, da. Så det. Det er kjærlighet her også. Ja, ja, men vi er glad i hverandre. 9 år! Og du må regne homoer i 100 år, så det er faktisk 43 trofilår. Ja. Men er det så stor forskjell? Ja, det tror jeg. Ja, det er det. Eller ett lesbål, da. Nå skal vi sjekke hvor godt dere faktisk kjenner hverandre. Ja. Niklas, du har tatt denne testen her på vegne av deg selv først. Da fikk du at du var en logiker. Det er kjempefløyende! Jeg har jo ljugd om det! Men nå skal vi se om Benjamin, om du kjenner Niklas bedre enn han kjenner seg selv. Fordi du har tatt testen, og du har fått en eventyrer. Ja, det er med deg. Det tror jeg. Ja. Jeg tror det. Du tenker jo her, Benjamin, at han eventyreren, han er en blanding av ekstrovert og introvert. Ja. Mer introvert enn ekstrovert. Ja, det tror jeg faktisk stemmer. Ja, det tror jeg også stemmer, altså. Og kjente personer, om vi kan kjenne Niklas i noen av disse kjente personene her, det er Kevin Costner, Avril Lavigne, Michael Jackson og Britney Spears. Du har mye til felles med Michael Jackson, da. Ja. Jeg altså elsker trange, trange rumpel. Så igjen så er det altså, Benjamin, kjenner deg bedre enn du kjenner deg selv. Men det, vet du hva, det er jeg så glad for å gjøre. Ja. Det er derfor han er jo, i tillegg til å være samboer og kjæreste, og forloven, så er han også verge. Da skal vi sjekke da, Niklas, hvor vi har funnet Benjamin. Du er jo enig at han kjenner deg godt. Ja, veldig. Nå skal vi sjekke da, hvor godt du kjenner Benjamin. Benjamin har tatt denne testen her for seg selv. Han har blitt protagonist. Jeg vet ikke hva det betyr. Protagonisten er, vi kan lese det her, karismatiske og inspirerende ledere i stand til å fenge sine lyttere. Fy faen! Skyt meg! Kan du en gang til bare si hva? Karismatiske og inspirerende ledere i stand til å fenge sine lyttere. Dette har han altså funnet ut av selv. Fy faen! Da skal vi se da, Niklas, hva du har fått for Benjamin. Yes. Du har fått en... leder! Boom! Det er jo hyggelig, da. Det er jo kjempefint. Ja, altså, du er ikke... Altså, det her er jo... Hva er dette da? Supermann du har fått selv? Hvis jeg har liksom nyansert det litt, grann. Ja, for dette er også en leder, også karismatisk leder. Du har gått det på leder. Ja. Ukarismatisk leder. Ja. Skal vi se da, lederen han er representant for tradisjon og orden. Ja. Og de bruker sin forståelse av hva som er rett, galt og sosialt akseptabelt for å bringe familier og fellesskap sammen. Åh, nydelig.
Vi kan ta noen kjendiser som Niklas tenker Benjamin kan ligne på. Judge Judy. Hun er fett, da. Det, på en eller annen måte så stemmer det litt for meg. Liksom. Frank Sinatra. Ja. Tenk deg, Frank Sinatra og Michael Jackson er sammen. Det er et forhold. Oi. Ja. Oh, shit. Den andre har mer realistiske inntrykk av hvem den andre er. Kan vi vel oppsummere med. Om dere har dratt på litt begge to. Tusen takk for at dere så på. Om det er noen dere vil at skal ta den testen sammen, så kommenter det i kommentarfeltet. Trykk hva det er, subscribe og follow på Simpel her på YouTube. Så ses vi til nye videoer her på kanalen. Ha det bra! Gå med Gud da, dere.